Jeg skal nå vise dere hvordan jeg kan lage til flervalgstester, sånn som vi lærere gjør. Det første vi tar og gjør, det er at vi går inn der vi skal ha. Da har dere fått denne mappen. Der har dere tilgang til å legge til. Jeg begynner med å legge til et element, og sier vi skal flervalgstest, så skal vi da ta og gå inn på legg til test med 2.0. Her så skriver vi en innledende test, navn til testen, så vi vet hvem det er. Og dere kan godt skrive navnet deres, sånn at vi vet hvem det er som lager den. Vi kan gi tidsfrist her. Det er ikke så viktig nå. Trykk på obligatorisk, og trykk på lagre. Da skal vi ta og legge til spørsmål. Da har vi flere muligheter. Vi kan ta ja-nei spørsmål. Flervalgsoppgave med ett svar, eller flere rette svar, tekst eller langt svar, og finne par, eller ta rekkefølge, eventuelt legge inn bilde. Anbefaler til å begynne med disse to her, så la oss vise ja og nei. Her så stiller vi spørsmål. Er dette en introduksjonsvideo? For å lære da, så det er viktig at vi trykker av for det som er. Det er jo noe dette som er det rette da. Jeg trykker på lagre. Hvis jeg bare skal ha et sånt spørsmål, vil jeg lage flere nye, så trykker jeg på den. Trykker på lagre der. Da har jeg laget til mitt første spørsmål. Hvis jeg skal legge til flere da, så kan jeg, får jeg opp noen rekker og sånn. Trykker for eksempel på flervalgsoppgave. Får da opp en tekstboks der jeg skal skrive spørsmålet. Og skriv inn spørsmålet. Hvilken lærer under ikke i R1? Jeg skriver nå opp her. Jeg må vite da, er dette her rett eller ikke. Og jeg kan ta her. Og kan jeg legge til flere? Og trykker da her. Og så er det viktig da at jeg vel da som er det rette. Og siden jeg spurte hva som ikke underviste, så vil den personen som ikke underviste, og trykker da på lagre der. Sånn fortsetter jeg med å legge til ulike typer spørsmål.